I går så tapte det norske landslaget i fotball 1-0 mot selveste Hviterussland. Var det noen av dere som så den kampen, folkens? Jeg sovna. Du sovna under kampen? Nei, før kampen. Før kampen, ja. Du så den ikke? Nei. Nei, jeg så ikke heller. For landslaget... Er du opptatt av fotball, forresten? Nei. Det er greit. Landslagstrener Per-Mathias Høgmo får som vanlig krass kritikk. Men han sier jo at han er ubekymret før VM-kvalikkampen mot Tyskland neste uke. Og vi lærte jo da i forrige kvalifisering at han har en egen evne til å se det positive uansett resultat. Så selv om da Norge aldri klarte å kvalifisere seg, så hadde han blikket godt festet på lyset i enden av tunnelen. Han mistet ikke humør av et lite tap, eller to, eller tre, eller fire, eller fem. En positivitet som skapte internasjonal oppmerksomhet og oppstuss. Så for å høre litt mer om hans forventninger til kvaliken, så dro vi og møtte Per-Mathias Høgmo på hjemmebane. Hallo, ja. Velkommen, velkommen. Altså, det å møte Tyskland i VM-kvalifiseringen er jo en enorm fordel for det norske landslaget. Fordi Tyskland er jo allerede verdensmester. Sant? Og ikke på langt nær så sulten som det norske landslaget er. Sant? Og jeg sier til guttene at dere må ta dere fri. Dere må koble av. Og jeg tar fri. Jeg tar masse fri. Masse. Og da liker jeg å gjøre det med å se på en film. For eksempel Titanic. Jeg har en følelse av at det kommer til å gå bra i dag. 99 av 100 ganger så synker jo det skipet. Men den ene gangen Titanic ikke synker, da skal han Per-Mathias Høgmo være der. Ja, der traff de isfjellet, ja. Men synkeskipet, det er jo det som blir spennende å se. Ja, der sank det. Da må man iverksette tiltak for å drive en kompetanseutvikling derifra. På vei opp igjen, da. Hvis jeg mot formodning skulle få sparken i morgen, så har jeg masse bra å se tilbake på. Jeg har blant annet en uavgjort kamp mot Tjekkia, som endte 2-2. Jeg har en kamp mot Polen, hvor vi tapte solid 3-0. Men jeg er veldig fornøyd med den kampen, på grunn av den mellomromsorienterte flytordningen som vi hadde. Den var kjempebra. Veldig fornøyd.